Takk skal du ha, president. Jeg skal løfte blikket og se fremover. Jeg skal løfte blikket og se fremover fra 2007. Jeg skal snakke litt om reindrift, for det har vi altså Gandalf hoppet over i denne debatten. Det skal være ganske kort, for det er, president, sånn at det er stor enighet om de prosessene, endringsprosessene som går i reindriften i dag. Det baserer seg på en lov vedtatt i Stortinget i 2007. Baserer seg på bruksregler vedtatt i 2011. Og president, det er sånn at det fra komiteen er uttrykt stor støtte til statsråden i forhold til den prosessen som går videre nå. Selv om jeg nok litt slubbratt må få lov å føye til, president, at det er i hvert fall ikke noen i reindriften som føler at statsråden opererer særlig næringsnøytralt i disse dager. Takk.